Vi skal dele Guds ord sammen. Det er en fantastisk måte å starte en så meningsfull og viktig kveld som akkurat denne kvelden er. For en tid tilbake så var jeg hjemme hos en eldre dame, og hun var så glad i å pusle puslespill. Hun pusla brikker, og det var så mange. Det var tusenvis. Og jeg kjente jeg ble så fascinert av det, og så spurte jeg henne til slutt, hva er meningen? Hva er hensikten? Hvorfor gjør du dette? Hva er det du ønsker å oppnå? Eller hva gjør du når du er ferdig med å pusle dette puslespillet ditt? Hun så meg dypt inn i øynene, og så sa hun det at når jeg er ferdig, så bare rasker jeg alt sammen, kaster det ned i en eske og slenger det ned i en skuff, og borte er det. Den dagen så kjente jeg det, at dette var så utrolig meningsløst. Når jeg kjørte hjem den kvelden, så sa jeg til Jesus, hva er det som er hensikten? Hva er det som er oppdraget? Hva er det som er meningen? Hvorfor, Jesus? Hvorfor skapte du meg til å leve akkurat der hvor jeg lever? Altså, hvorfor er jeg ikke bare rett hjem til himmelen? Hvorfor er det ikke sånn at alle som bare blir frelst går rett hjem med en gang? Hvorfor, Jesus? Jeg satte meg ned, og så leste jeg Bibelen. Og jeg ønsker å dele med deg det verset som jeg fikk den kvelden. Det står i Efeserbrevet. Det andre kapittel, det tiende verset, og jeg følte på mange måter at dette verset her, det ble svaret på mitt spørsmål til Jesus. Hvorfor skapte du meg? Det står skrevet, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger som Gud forut har lagt ferdig for at vi skal vandre i dem. Vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus, til gode gjerninger som Gud forut har lagt ferdig for at vi kan vandre i. Det gjør noe med oss, dere, når vi lever i det som skaperen har tiltenkt at vi skal leve i. Når vi lever i det som vi er skapt til å gjøre. Det er noen som sier til meg det at, Stian, du skjønner det at jeg har ikke kalt å gjøre gode gjerninger. Det er noen som sier det at det får være en oppdrag som Moder Teresa, eller kanskje Evangelisenteret, eller Visjon Norge med Moldova-arbeidet, men akkurat jeg, det går ikke for meg, så er det noen som sier. Du vet, vi er skapt av Jesus til gode gjerninger. Jeg ser for meg noen ganger en ingeniør som skaper en båt. Den båten, den er skapt til å flyte på vannet. Hvis du putter den båten ut på E6-en, så kommer den ikke framover. Og det blir på en måte akkurat det samme med oss også. Og så er det jo sånn da, at det finnes forskjellige båter. Det er noen tankbåter, og det er noen lasteskip, og det er noen fiskebåter, og jolla mi, og du vet at det er forskjellige funksjoner som de båtene har, men de er alle sammen skapt til å flyte på vannet. Og det er akkurat sånn det er med oss også. Vi er alle sammen skapt til å gjøre gode gjerninger. Vi er skapt til å gjøre noe godt. Og så er det jo sånn da, at når vi gjør det som vi er skapt til å gjøre, så blir vi glad. Jeg pleier å si det sånn, ja, at en glad fisk, det er en fisk som lever i det element som Gud har skapt fisken til å leve i. Altså, en fisk er jo ikke skapt til å leve på land, og der vil den ikke blitt glad. Men når den lever i blått, fint, krystallklart vann, da blir fisken glad. Så sånn om vi lever i det element som Gud har skapt oss til å leve i, og gjøre gode gjerninger, ja, da gjør det noe med oss. Og så er det ikke så veldig vanskelig.
vi har et privilegium, dere. Når vi gjør det som Gud har skapt oss til å gjøre, så trenger du et lite stykke opplæring. Det er ingenting, det er veldig minimalt. Jeg husker veldig godt når min sønn ble forløst. Det er over 25 år siden han ble født. Han ble forløst med keisersnitt. Og jeg husker legen dro han opp av magen til min hustru. Og han hang der i lufta, og så var det sånn at han pusta ikke. Og så lurte jeg på hvorfor puster han ikke? Skal ikke han puste? Og da sa legen det at jeg skal lære han å puste. Han er skapt til å puste. Så tok legen og så gjorde han sånn med hånda si, og så klaska han babyen en gang i baken. Og siden den dagen så har han pusta. Vi er skapt i Jesus Kristus til gode gjerninger, dere, som Gud forut har lagt ferdig for at vi skal vandre i. Det er ikke så veldig vanskelig. Vi trenger noen ganger et sånt lite klask i baken, men får vi det, så får vi gå på det, dere. Kanskje du sitter og sier, hvorfor gode gjerninger? I Matteus 5,16 så står det, slik skal dere la deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og prise sin far i himmelen. Det Bibelen sier er at når vi gjør gode gjerninger, så er det noen som priser sin far i himmelen. Jeg husker en kald, kald vinternatt for noen år siden. Jeg jobber til daglig i Evangeliesenteret i Oslo, og på utsida så sto det en jente, og hun var veldig kald. Hun var en av veldig, veldig, veldig mange uteliggere i Oslo som ikke hadde noe sted å sove. Hun spurte meg om jeg hadde noen dyner, for politiet hadde vært om dagen og kastet teppene hennes. Jeg hadde ikke noen andre dyner enn det kona mi og meg hadde. Så jeg gikk opp og så hentet vi de dynene vi hadde. Og så gikk jeg ut og så ga jeg det til henne. Og så skjer det noe med en gang hun får disse dynene i hånda. Da kneler hun ned på bakken rett foran meg, på fortauet. Og så begynner hun å gråte. Og det er ikke sånn at tårene triller nedover. Det er nærmest sånn at de bare spruter ut. Og når hun kneler ned, så løfter hun blikket opp. Og så sier hun, takk, Jesus. Hun takket ikke meg. Hun takket Jesus. Slik skal dere la deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og prise sin far i himmelen. Så dere, la oss fungere i det som Gud har skapt oss til å gjøre. La oss handle på det, og la oss stole på det. Det står til og med det at vi kan få lov til å vandre i de gjerningene som han har forutlagt ferdig for at vi skal vandre i. Bare for et par dager siden så sto jeg på kontaktsenteret til Evangeliesenteret i Oslo, og lurte på hvordan i all verden skal vi få tak i mat. På tirsdagen, det er 2 dager siden, så sa serveringsdama litt senere ut på dagen at i dag, Stian, var det en kjempegod middag. Og vet du, det visste ikke jeg at det skulle bli den morgenen vi sto opp. For samme morgen som vi sto opp, så fikk vi inn et par hundre kilo grillet kylling. Vi fikk inn pasta, og vi fikk inn kyllingsalat. Og ikke ante jeg at det var en fabrikk som skulle ha overproduksjon på dette her akkurat den dagen. Det er ferdiglagte gjerninger, dere, som vi kan vandre i. Så la oss legge på svøm i det klare, fine vannet, det som Gud har skapt oss til å leve. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger. Amen. Fantastisk hva vi får lov å være med på. Å være med
og bringe tro, håp og kjærlighet til mennesker som har mistet håpet og mistet liksom gleden over å se fremover. Men vi kan få være med og bringe liv og glede inn i menneskers liv. Og ikke bare til jul, men som vi så nå, så er denne julepakka, den faktisk er en inngangsbillett på en måte, til en hjelp gjennom hele året. Og her sitter jeg med en veldig herlig gjest, som også har vært i Moldova, Kristina Sengsvold. Du er jo husvarm her. Mm-hmm. Hvor mange år har du jobbet her? Jeg har jobbet her siden 1. september 2004. Og din hovedoppgave er? Jeg jobber med utsendelse av takkebrev og rapportskiroer, blant annet, og en del med den databasen. Og så jobber jeg vel, kan du säga reisesekretær kanskje? At jeg med boker billetter og hoteller og litt sånn. Så reiseleder til Israel. Ja. Ja. Mm. Jeg har jo møtt mennesker som har vært med til Israel gang på gang, bare fordi du er reiseleder. Fordi at det er så fantastisk når du er reiseleder. Oh. Og nå har jeg opplevd det selv også. Mm. Så, men Kristina, jeg vet at du har et misjonshjerte. Og hatt det i veldig mange år. Ja, det stemmer. Og har glede av å se at evangeliet når ut. Mm. Kan du fortelle litt om det? Det var, kan man si, helt fra når jeg ble frelst, så var vel kanskje det første jeg kjente, var vel i mitt hjerte at jeg kan ikke bare sitte på en kirkebenk. Mm. At jeg kjente vel at jeg ville gjøre noe meningsfullt med det som Gud hadde gett meg, at nå ut. Mm, så jeg har kjent en dragning til misjon helt siden dess, kan man vel si. Så er det sånn at jeg kan kjenne en dragning? Tror du at det kan være Gud som på en måte kaller når han kjenner den? Ja, det, jeg tror faktisk det er sånn han jobber, at det er veldig naturlig og enkelt på den måten han snakker til oss. Det kan, man kan tro at det kanskje bare er en tanke man får, men faktisk så tror jeg at den lengtan lägger Gud ofta i hjärtat till det man ska jobba med. Ja. Fantastiskt. Mm. Och så tänker jag på evangeliet, Kristina. Mm. Att det är evangeliet, det är i ånd och hånd. Ja. Alltså Gud har omsorg för hela människan. Ja, han har det. Det är inte bara att stå och förkynna och att säga att människan trenger att bli frälst. Hvis du fryser, hvis du ikke har mat, vet ikke hvor du skal bo, eller sove om natta, da tenker jeg på det vi får lov å være med på nå. Ja. At vi får lov til å være med på å bringe frelse på en måte til hele mennesket. Ja. At det mennesket får en seng å sove i, får en dyne rundt seg, får tro på morgendagen, får skolegang. Mm. Ja, det er veldig fantastisk. Det att se när man kommer dit ner. Jag blev väldigt imponerad första gången och se hur de jobbat, hur organiserat de var och bevisst på och hur den hjälp vi faktiskt får vara med och ge. Det är som inte bara en julepacke, men det är ingångsdörren, kanske som en fiskgang du kastar ut och få som en krok och dra in människor, påverka människor, enkelt individer som får livet förvandla, men också faktiskt påverka en hel nation och på så många måter. Så det är otroligt att se vilken impact, eller vad man ska säga, som evangeliet har fått genom dessa aktionerna vi har till jul. Det är fantastiskt. Ja. Där sa du något, Kristina, om att påverka enkelt människor, men också en hel nation. Ja. Och då tänkte jag på en hel nation. Ja. Består jo av enkelt mennesker, og det er jo på en måte å hjelpe den ene som gjør at den da kan være med å gjenreise en hel nasjon. Ja, det er sant. Ja, ja, så det er veldig, jeg blir veldig rart av å se både enkeltmennesker og det store bildet der nede. Det. Mm. Har du møtt noe som har gitt deg, gjort en helt spesielt inntrykk på deg? Ja, egentlig ganske mange forskjellige. Det som kanskje det aller sterkeste opplevelsen tror jeg var i fjor, når vi var inne i fengselet. For vi pleier å reise dit en gang hvert år til et kvinnefengsel. De
besöker de har ju möte där, menigheten till Doro, det är en jente som då som är på en måte som en pastor där ute. Hon reiser en gång i uken och har möter. Så ett år så var det ju folk som blev döpta in i fängslet och det var väldigt starkt. Men i fjol var det sån att jag plus en jente till eller en dame till, vi fick lov och de sa vi tränger två stycken som blir med. Det är någon här som har små barn, de kan inte komma ner hit och sen någon äldre damer som också är så sjuka att de klarar inte att komma ner till det mötelokalet. Mm. Och då fick vi värmen och fängelsevakter upp och så bara ge en sån liten, det var en specialpacke de får i fängelset, vi får inte låta ta in allt där, men liksom hygienartiklar och lite försäljning ting och fick lov att bara se en kort hilsen i dörren sån och dela ut till dem. Och sedan jag kan russisk och det snackade de där inne, så var det bara så speciellt att bara få komma in och bara säga Jesus älskar dig, han har goda planer för dig och sån, bara väldigt kort. Och så sista rummet vi kom in så var det äldre damer och så var det en damen som när jag skulle säga ha det, hon sa vi ber för er att Erik ska hamna i samma situation som oss. Och jag blev helt satt ut och tänkte, vad menar hon? Ja, för vi trodde inte vi skulle hamna här. Nej. Så. Hm. Och då så hörde jag bara hon, damen som satt på sängen bak mig. Hon knack helt samman och bara grinade. Hon var helt knust och så vi fick be för henne för vi gick. Och så. Det var väldigt starkt, det var det. Väldigt starkt. Ja, tänk att hon bad för oss. Ja. Att inte vi skulle hamna i den situationen. Ja, hon hade aldrig trott. Jag tänker på alla de människorna som sitter och hör på nu. Som heller aldrig hade trott. Du har aldrig trott att du skulle bli skilt. Du har aldrig trott att du skulle hamna i fängsel. Du har aldrig trott att du skulle miste barna dina. Då är det väldigt gott. Mitt i den vardagen du har kommit upp i nu. Som du trodde du aldrig kunde hamna i, så finns det ett hopp från det stedet där du är nu. Jesus, han kommer till dig nu och vill ge dig en ny begynnelse. Kristina, är det inte så att det står i Lukas att Herrens ånd är över mig? För Herren har salvat mig till att förkynna evangeliet för fattiga och för att fanger ska få frihet. Och då tänker jag att det är en där är en typ av fängsel som vi kan ha inne i oss. Och så är det en typ av fängsel som vi på något sätt kan ha murer runt oss, ikke sant? Men jag tänker på när dere kom in i fängslet där, så ser jag för mig Kristina att mitt i att de hade murarna runt sig så fick de frihet inne i sig. Har du sett den förvandlingen på människor som har fått evangeliet i fängslet? Alltså året för det så var vi där. Då var det tre jenter som skulle döpa sig. Och de satt inne i fängslet. Men du såg dem bara strålte av Guds härlighet. Och så när det var som bara en atombomb slog ner i fängslet när de döpte sig. Bara himlen var öppen. Det var bara helt otroligt. Det var också en sån speciell upplevelse där inne. Ja. Där såg vi dopen. Ja, det är sådana minnen som bara sitter så starkt. Fantastiskt. Trots att man satt inne för de murarna kunde du ändå ha frihet i hjärta. För Jesus verkligen hade tagit bort det allt gamla. Det var väldigt starkt. Fantastiskt. Det tändes ett nytt hopp i människors liv. För jag tänker på evangeliet. Det har framtiden i sig. Evangeliet, det ger människor en ny begynnelse. Och jag tänker, inför Gud så är det inte forskel på några människor. Vi är alla lika värdefulla, vi är lika mycket värt allesammen. Och Gud rangerar inte sånt som vi kan göra. Han gör inte det. Nej, han gör inte det. Men dere kommer med budskapet om Jesus och dere ser att det tänder något i hjärtat och att det ger nytt hopp. Ja.
En annan väldigt stark upplevelse var i fjol när vi var på tuberkuloshemmet. Det har vi fått vara med och se till att det blev en verklighet. Samman med Inge-Marie Heinzer. Och hon som var föreståndare där var, hon var så rört över det. Och så, hon hade själv haft någon barn som hade haft tuberkulose. Och, men att hon... Då hade hon lovat Gud, om de blev friska skulle hon hjälpa andra. Och så nu stod hon där och hade, jag vet inte om det var 8-10 stycken. Mm. Och tog hand om dem som egentligen föräldrarna inte ens... Ja, vad vi ser här, Kristina? Ja, det är tuberkuloshemmet. Ja. Så det är väl de barnen. Ja, det är inne där på besök. Väldigt starkt var det i vart fall, för att det var ingen, föräldrarna ville inte ens komma och hälsa på, kanske de kom någon gång i året bara, de ville gärna att de skulle komma annan var månad, men så de var så otroligt tacknämliga för att de fick komma och ha skola och allting och kunna få lära sig på grund av den damen och det huset där som. Så du upplever en tacknämlighet? De var otroligt tacknämliga unga. De barnen tackade också väldigt. Och så, ja, det var helt, det var väldigt starkt. Mm. Fantastiskt. Mm. Få en helt ny framtid från de små. Ja. Dessa ungarna hade ju inte haft någon chans hvis de inte hade fått hjälp. Nej. För familjerna deras hade inte möjlighet att ta hand om dem. Så det är deras hopp. Du är reiseleder råd, Kristina, för den gruppen som ska till Moldova. Ja, det blir jag. Är det någon möjlighet att få slänga med sig med nå, eller? Det går nog faktiskt fortsatt. Vi är väl 11 stycken upp till snå, men det kan nog vara möjlighet för någon få till. Många kan du ha med? Ja, cirka 15 tror jag. Cirka 15? Ja. Och sen är det en bor då? Vi bor ute i Bettany. På den barnelandsbyen. Alltså det är ju, jag tror det är 10 hus. Det är en familj i vart hus och de har sina egna barn, men så tar de emot extra barn och så får vi faktiskt lov att bo där någon när vi är där. Mm. Är och så reser vi därifrån ut och är med och delar ut de julepackerna och är till de allra fattigaste på hemmebesök och sen så är vi med på mötena. Ett möte i varje by och så delar vi ut packet efter mötena och så. Så det är väldigt spännande att få åka till fängsel och gamlehemmet. Och, ja. Då får du lov att vara med på att dela ut de packen som vi samlar in till nu. Mm. Det är det som är så härligt att hjälpen når fram. Det är inte ett slag i luften och att 90% försvinner i administration, men vi ser här att hjälpen når fram. Ja, det gör det. Människor får lys och i ögonen sina och blir rejst upp från fattigdom och hopplöshet. Så det är helt fantastiskt och jag hoppas att du också är med på detta stora laget. Mamman min plejde att säga, si, många bäckar små så blir en stor å. Och vi var ute och plockade bär och hade vår lilla kopp. Och det virkade som det var liksom hopplöst lite med en sån liten kopp i det stora spannet. Men när många nog kom med den lilla koppen så plötsligt så var det stora spannet fyllt. Kanske du skulle slänga dig på och komma med ditt bidrag ikväll och vara med och fylla det målet som vi har satt oss. Gud välsigne dig. Nu sätter vi över till kolcentret och ser om det är något som sker där inne. Kristina, du snackade till mig nu i pausa om att det är ju ett såkorn, säger du. Den matpacka är som ett såkorn. Ja. Och då tänker jag att en säck med såkorn, det förändrar ju en stor jord. Det. Ja, det bara en säck med såkorn. Mm. Och då tänkte jag på, hvordan har du sett det, Kristina? När jag kommer dit ner? Mm. Jo, jag har sett det att de såkornen vi har sålt, sent dit ner, alltså de pengarna och det som i form av matpacker, julepacker och hjälp till dem där ute, hur det har förvandlat ett helt land och också enkelt individer som vi snackar om.
Och så det är en väldigt, det är en fantastisk god investering att vara med och ge en sån packe. Det är det, för det, det kan förvandla en hel människas liv. Det kan, och tillsammans med alla packarna så blir det så många individer att det förvandlar ett helt land. Mm. De jobbar ju med skolor, universitet, jobbar i fängsel, det är gamlehem, det är på liksom alla fronter, så man kan verkligen se att det påverkar alla delar av samfundet. Det är utdanning, så det är ju folk som har blivit läge och jobbar på olika nivåer, så att det, det gör en inverkan på hela landet. Där ser vi då skolorna, de är otroligt flinka. Det är väldigt professionella, de som jobbar där nere, som man ser verkligen att det är väldigt, väldigt, väldigt god, god jord och så. Skicklig, lärevillig och lycklig, ja, fullfört. Ja. Mm. Det är fantastiskt. Jag tänker på att vi människor kan ju ge en ny dress till en man, ikke sant? Som, men Herren, evangeliet, han ger också en ny man in i dressen. Och det är som det vi driver med i Moldova. Jo, det er evangeliet ånd og hånd. Og det med at det blir en forvandling på innsiden når mennesker møter evangeliet. Mm. Og så slår det ut så en ser at det, det ytre også blir så totalt forandret. Da. Ja. Ja, altså, det er ikke alls ovanlig når du kommer til folk, du gir en matpakke, du begynner å snakke med dem, og så begynner vi å snakke om evangeliet. Det er veldig vanlig at vi også får be til frelse med dem vi møter der ute. Mm. Ja, det var en alene mamma som var alkoholisert och hade tenårsdöttrar hemma. De hade taket hade fallit in i ena rummet, så det var liksom regna in och det var så kallt ute att vi frös, fast vi hade tjocka jackor, dunjackor på oss. Och där bodde de inne i köket och det såg inte ut. Och när vi var där och snackade med honom så blev hon, tog emot Jesus, mamman. Och så var dottern, jag vet inte om hon var en 18-20 år, så fick jag lov att snacka med henne på russisk och hon ville också bli frälst. Och sen när vi kom på det stora mötet fick vi se, då kom de på möte också. Och, fantastiskt. Och så, ja, så det är så många sådana historier som man får vara med där ute. Det är väldigt härligt att se. Jag tänker på detta är tusenvis av kärlighetshandlinger. Mm. Vi kan ju snacka om kärlighet och ha goda känslor och medynk och sånt kan vi känna. Men detta är faktiskt helt konkret. Det är en kärlighetshandling som gör att den faktiskt kan bli mätt i magen. Det gör att mamma kan servera ungarna mat. Det gör att ungarna kan börja på skola. Det gör att de kan få rena kläder, få en värdighet. Mm. Jeg startet helt fra små. De er eldre. Det er stort å se. Evangeliet, altså. Mm. Det går ut i ånd og hånd. Ja, det gjør det. Man kan ikke bare komme og si at det er det over Jesus, og så har man ikke noe med seg. Man trenger å gjøre det de trenger. Mm. Så. Jeg tenker på det Jesus sier. Han sier at gi dere dem å ete. For disiplene sier til Jesus, nå er det problemer her. For nå er det snart kvelden, og folk er sultne, og det er alt for langt å gå til byen og kjøpe seg mat. Så Jesus, du må sende dem bort. Nå må du sende folka bort, sier folket. Men Jesus sier, dere skal gi dem å ete. Og det er noe i oss, på en måte vi kan se nøden, men vi må si til Jesus, hva, så sier vi til Jesus at han skal gjøre det. Mm. Nå må du ordne opp, Jesus. Ser du ikke at folket er, nå er de sultne, og nå er det snart kvelden. Nå må du ordne opp. Og mange ganger er det jo sånn vi sier, Herre, det er mye nød, nå må du ordne opp. Men så snur Herren det helt rundt, så sier han, gi dere dem å ete. Og du og jeg, vi kan få lov til å være med på å gi de som er sultne. Vi kan få gi dem å ete. Mm. Vi har fått oppdraget. Ja. Så hva har du i handen? Hva? Det vi har, det är det vi kan göra någonting med. Mm. Där sa du nyckel, Kristina. Vad har du i handen? Och jag tänkte på att vi har alla något som vi kan ge vidare. Och som blir bara en sån välsignelse utav det för de som får det.
Jeg får lyst til å si halleluja, jeg altså. Ja. Ja. Når vi ser bildene her, Kristina, så er det, det er helt utrolig. Det er jo, her er det fra bakeri. Ja, det er faktisk ute der vi Sarata Garbena, der vid, vid siden av gamlehjemmet, så har de faktisk et bakeri der de deler ut brød og baker. Det er helt fantastisk, det er helt rått å se sånn kreativitet de har. Og gjør ting av så lite. Får du med seg brød hjem hver dag, er det sånn? Nå husker jeg ikke helt hvordan det funker, men jeg vet at de deler ut brød. Det gjør de. Og baker på morgen og så. Jeg tenker på Jesus, han sier at jeg er det daglige brød. Men vi lever ikke bare av åndelig mat. Vi må rett og slett ha vi må ha noe å spise, og da å sende med disse folka et brød hjem. Så berører jo det hele familien. Det gjør det. Vet du noe om hvordan dette bakeriet har kommet til stand? Det husker jeg faktisk ikke nå, men jeg mener at vi har hatt med det å gjøre også. Det er jo ute der ved Victor, ved siden av gamlehjemmet. Det er vel også med hjelp fra Norge. Ja, som, ja, det er helt sikkert. Ja, å komme i gang det bakeri. Ja, så at man har gitt dem en nøkkel, et redskap. Man har ikke gitt dem en ferdig 10 000 brød, men et bakeri som de selv kan ha og gjøre dag for dag nytt brød som et redskap for å velsigne andre. Dette er fantastisk. Nå rinner vår tid ut, Kristina, og jeg må bare takke deg, vet du, for at du ville komme hit. For det er veldig herlig med sånne sannhetsvitner som har vært der, og du har sett det, og du ser, vet hvordan det fungerer, og at hjelpen når fram, og at du kan få være med deg, koble deg på det store laget, og være med og glede noen denne jula, og ikke bare jula, men gjennom hele året. Kristina, tusen takk for at du kom og delte hjertet ditt med oss, og du har en spesiell, herlig funksjon her på Visjon Norge, og folka elsker deg her. Så, men nå må vi bare sette over til callsenteret og høre om de har tatt imot akkurat din telefon. Vær så god. Herlige toner. Takk, Jesus. Du løste mitt hjerte. Og jeg tenkte på det. Stian Ludvigsen, ja, hjertelig hei, velkommen. Takk for det. Jeg tenkte på det du har kommet inn i. Ja. Du har blitt løst fra det ego. Og så tenke bare på deg selv. Du strekker deg ut til de andre, og jeg tenkte på nådegaver i dag. Og da tenkte jeg på, her som det står, at noen har nådegaver til å helbrede, noen har tunger, og jeg vet du har det også. Men midt inni det så står det nådegaven til å hjelpe. Der er du, Stian. Du, det er nåde. Ja, det er nåde. Det må jeg si. Det er bare, men det er bare nåde, føler jeg, at man får lov til å gjøre det. Være med og bidra og kunne gjøre noe. Men også den velsignelsen det er å kunne oppleve og hjelpe mennesker i dypeste nød. Så jeg holdt på å si, har man lyst til å bli glad, så er det jo beste du kan gjøre, er jo bare å begynne å hjelpe noen. Ja. Da får man det veldig godt i hjertet, altså. Det er helt enormt. Ja. Altså, når jeg ser på deg, Stian, så det er ikke noe du tar på deg. Du prøver liksom ikke, og ja, nå har jeg hjelpet den, og nå har jeg vært liksom gjort noe bra. Men det er hele ditt liv, hele ditt indre, hele din tanke, det går på å bety noe for den som ligger nede. Ja, men du kan si, jeg har jo følt det at jeg, det er ikke noe jeg har på en måte kunnet, jeg kan egentlig ikke, jeg har jo ikke fått det noe ting selv. For jeg var jo på en måte, jeg var jo en tungt belastet rusmisbruker. Og jeg, når jeg kom inn på evangeliesenteret, så kunne jo ikke jeg hverken skrive eller lese, holdt jeg på å si. Jeg gjorde det i hvert fall veldig dårlig. Jeg hadde aldri lest en bok i hele mitt liv. Og til dags dato så kan jeg heller ikke alfabetet utenatt. Sånn at jeg har liksom ikke hatt de rette forutsetningene. Jeg fikk jo strykkarakter i alle ting på skolen, og fullførte ikke skolen, ingenting. Men av Guds nåde så får jeg lov til å tjene Jesus sammen med kona mi.
på evangeliesenteret, og det er jo bare nåde da. Det er jo ikke noe vi liksom får gjort selv. Det er han som gjør verket. Ja. Ja, dette er så sterkt, hvordan dere står sammen i tjenesten. Og da tenker jeg på at det er ikke en sånn jobb en har, men det er et hjertelag. Mm. Det er noe Gud har nedlagt, et kall som han har nedlagt i deg. Og hånda di, det er helt åpenbart. Ja, det er jo i hvert fall, vi kjenner jo veldig, som et kall absolutt, til å kunne få lov til å hjelpe mennesker. Det gjør vi, og det er jo utrolig meningsfylt også. For vi står jo på en måte i noe av det mest vanskelige miljøet, kanskje her i Norge da. For det er jo mennesker som lever i holdt på å si, rus og på gata. Og jeg kjenner også at det er veldig lett å koble meg på akkurat det som skjer her på kanalen i kveld. Dette med Moldova. Det er veldig lett å koble seg på det i forhold til det vi står i til daglig i dag. Har du møtt mennesker fra Moldova som har kommet hit som tiggere, for eksempel? Jeg har gjort det. Vi har mennesker fra Moldova hos oss. Vi har et kontaktsenter, Evangeliesenteret har et kontaktsenter i Oslo, som vi har åpent for alle som er sultne. Sånn at der har det jo kommet inn folk fra Moldova, Romania, Bulgaria, Spania, Italia, hele verden. De kommer jo hit uten rettigheter. Her ser vi deg, Stian. Ja, der er jeg. Stemmer. Og jeg tenker på at dette ligner jo veldig på det som vi driver med i Moldova nå, egentlig. Ja, det gjør det. Du kan si det at de som kommer til oss, her ser vi fra samlingen vår, her er det frivillige arbeidere, som det er før vi skal begynne dagen, så har vi en samling hvor vi deler Guds ord, og hvor vi starter dagen på den måten her. Det er en veldig god måte å starte på. Og etter at vi har hatt den samlingen, så fyller vi opp hele huset. Og da kan vi ha seg i løpet av en dag, så har vi gjerne 600-700 rusmisbrukere og uteliggere som kommer innom, og får mat og drikke da. Så det er jo sånn det fungerer. Og her er kjøkkenet som vi lager maten på. Det har vi der. Også, ja da. Dette er jo sterkt da. Ja. Så, men når du er med nå, Stian, og vi samler inn til Moldova, så er det ikke vanskelig for deg å koble deg på, som du sier. Du kan si, i Oslo så er det mange hundre uteliggere hver eneste kveld. Det er mennesker som lever i største nød. Og når jeg spør, hvorfor kommer dere hit til Norge for å sove ute på gata? For det er jo mennesker som kommer da fra andre land i Europa. Så er svaret det at det er bedre å komme hit og sove på gata her, sulte her, lide her, fryse her, det er bedre enn å dø i hjemlandet. Sånn at det er jo det vi snakker om da. Sånn at når vi i kveld her på kanalen samler inn julegaver, så er jo det for å hjelpe de som ikke har kommet hit, og de som ikke på en måte har hatt den muligheten da. Men de som er der hvor de er fanget, holdt jeg på å si, i nøden i hjemlandet sitt. Så det er jo veldig lett å koble seg på akkurat det. Altså. Her ser vi samme type nødstiden. Jeg tenker på, det er nok fort gjort å fylle seg med brennevin. Og ja, det er nok en flukt for veldig mange mennesker. Det er det. Det er en flukt. Og det er jo veldig vanskelig å forestille meg egentlig nøden som de opplever der nede i disse landene her. For jeg ser jo bare den nøden vi blir konfrontert med i hverdagen i Oslo. Vi har jo opplevd, altså vi har jo hatt flere tilfeller hvor altså kvinner har fødet barn på gata i Oslo som uteliggere. Det er jo da kvinner som ikke kommer fra Norge. Og det på en måte er jo med de største konsekvenser det innebærer, altså hvor til og med barn har dødd, og det har vært voldsomt alvorlig. Og når det på en måte er det gode alternativet, da, så tenker jeg altså, hva er da virkeligheten i Moldova? Hva er virkeligheten i de andre landene her? Det er vel kanskje sånn at vi ikke klarer å forestille oss det.
Vi som ikke har på en måte vært her og sett det selv. Det er jo to forskjellige verdener. Men det også på en måte, når man står der og snakker med de menneskene det gjelder, så blir det veldig sånn fysisk. Det blir veldig lett å vise empati. Og så kan det hende at det i vår hverdag med julepresanger og vårt opplegg, akkurat sånn som det er nå, da, så kan det hende at man distanserer seg litt fra det. Men det er faktisk noen altså, som får hjelp i kveld. Fordi at man gjør noe i kveld. Så liksom det å kanskje investere en julegave i stedet for en ny iPhone, altså, så kjøp julegaver, så er det mye, mye mer verdifullt. Altså. Det var et skikkelig bra forslag. Bra julegavetips. Og de har jo også sånn faktisk kan kjøpe julegave, og det kan de fortelle mer om på Kolsenteret. Ja, der ser du. Du kan kjøpe gavebevis, vet du. At da kan du gi bort en gave til Moldova, og så kan du vise beløpet som du har gitt. Nå synes jeg vi skal gå over til Kolsenteret og høre om det har skjedd noe der. Vær så god. Dette var litt tilbakeblikk. Det var for litt tid tilbake, men vi ser hvordan evangeliet det forvandler mennesket på innsiden, og så begynner det å skje noe på utsida. Og det er også din erfaring, Stian. Ja, det gjør det. Det forandrer mennesker ikke bare på innsiden, men også helt fysisk på legemet, på kroppen. Det ser du daglig? Det ser jeg. Vi ser jo mennesker som kommer inn som tungt belastet rusmisbrukere på vårt kontaktsenter i Oslo, og som reiser videre inn på rehabilitering, og begynner et helt nytt liv, blir rusfri og utdanner seg, og stifter familie og får skole og jobb og førekort og barn, og betaler skatt. Ja. Ja, sånn at det er liksom, det er det handler om, da, det at man gir på en måte sultne mat, at man gir dem evangeliet, og når evangeliet får tatt tak, så skjer det en forandring. Mm. Og det gir jo mennesker muligheter. Da. Mm. Men du gjør det samme som vi gjør i Moldova, at den faktisk, når han kommer inn på kontaktsenteret, så får han jo mat fra han går inn døra, så får han jo kaffe og kake, og så han får jo mat både før møtet begynner og etter møtet begynner, og han får jo mat når han går også, med en pose hjem. Ja. Så det er jo, men jeg tenker på, er det på en måte en slags kjærlighetsgave som du ser er med å smelte hjertene? Ja, så er det en veldig, veldig, veldig viktig ting, og det tror jeg gjelder både, holdt på å si, evangeliesenterets arbeid, frelse seg med en bymisjon, og for eksempel denne store Moldova-aksjonen som er akkurat her nå, så er det det at det er jo ikke vi som har funnet opp det å gi fattige mat. Nei. Nei, det er jo en som dreier med det lenge for oss. Ja. Det var jo en som holdt på med brød og fisk. Ja. Det er jo Jesus. Han ga fattige mat. Han gjorde det, så han var i den bransjen, og når de var mette, ja, så forkynte han evangeliet for dem. Så det får jo liksom ikke blitt noe mer bibelsk. For det er nemlig viktig også å gi mennesker også mat, ikke bare evangeliet. Jeg møtte en gang en alkoholiker. Så spurte han om han skulle være med på møtet. Og så kikket han på meg, og så sa han det at du er bare ute etter sjela mi, du sa han. Oh. Og da var det litt sånn at du bryr deg egentlig ikke om meg. Nei. Og det kjente jeg stakk litt sånn i hjertet. At det å kunne strekke ut hånda og si at jeg bryr meg faktisk om deg. Jeg bryr meg om at du fryser. Jeg bryr meg om at du er sulten. Og jeg bryr meg om at du sover i en konteiner. Og det er jo det vi også gjør nå da. Nå viser vi på en måte Jesu kjærlighet. Vi viser Guds kjærlighet ved å kjøpe disse gavene som vi driver med her nå i dag. Og så blir det formidlet ut til de som lever i største nød. Altså. Mm. Så. Jeg tenker på William Booth, grunnleggeren for Frelsesarmeen, og deres valgspråk. Ja. Det var jo soap, soup and salvation. Yes.
såpe, suppe og frelse. Ja, og det var god oppskrift. Ja, god oppskrift. Den oppskriften der, den strekker jeg meg etter. Det må jeg bare si. Så det har vært et stort forbilde. Jeg har jobbet i, jeg holdt på å si, hengt på evangeliesenteret i mange, mange år. Men jeg har et forbilde, og det er jo suppe, såpe og frelse. Det er jo selvfølgelig det. Så det må vi bare si amen til. Det er jo noe som er grunnfestet på Guds ord, det også. Det handler jo om omsorg for hele mennesket. Ikke bare for sjelen, eller, ja, men også for hele mennesket. Det tror jeg er viktig. Det var noe jeg stoppet ved i dag, Stian. Det med å se menneskers nød. Og jeg tror jeg skal ta det rett fra ordet her. I Jesaja 58, her står det. Er det ikke dette at du bryter ditt brød til den som sulter, og lar hjemløse stakkarer komme i hus, når du ser en naken, at du da kler ham, at du ikke drar deg bort fra dem som er av ditt eget kjøtt og blod. Da skal ditt lys bryte fram. Det var løfter med det. Da skal ditt lys bryte fram, som morgenen og din legedom snart spirer fram. Din rettferdighet skal gå fram for ditt åsyn, og Herrens herlighet skal danne din baktropp. Ja, så jeg håper å si, er du deppa, så er jo beste du kan gjøre, det er jo å gjøre noe godt for andre. For det er jo så mye løfter som er knyttet opp til akkurat det her med å gjøre gode gjerninger overfor andre mennesker. Og så er det jo litt sånn som, holdt på å si, det er jo ikke Randi Filtvedt som sier dette. Dette er Guds ord. Ja, for jeg tenker på at det er rett og slett Guds ord, at den ser den nakne, den ser den fattige. Og det var veldig sterkt for meg, selv om ja, her ser vi hvordan den sultne får brød. Det er herlig, vet du. Og så gleden og takknemligheten. Ja. Og det du har gjort imot meg, det du har gjort imot en av mine minste små, har dere gjort imot meg, sier Jesus. Ja. Det er liksom en helt ny dimensjon. Når han tenker på han som sitter og spiser det brød der, ikke sant? Ja. Han så fikk det i hånda si. Altså, det var en gade, som om en gade til Jesus. Ja, og det, jeg har jo også kjent på det noen ganger, holdt på å si litt andre veien, at hvis du da på en måte ikke gir det brødet, ja, så blir jo det faktisk som at du ikke gir Jesus brød. Mm. Hvis du ikke gir det glasset med vann, så er det som at du ikke gir Jesus det glasset. Så det er en veldig god sånn målesnor da. Mm. Når du ser sånn som den mannen som vi så akkurat, og han er jo bare en av veldig mange, så blir det på en måte veldig godt, det er jo på en måte en representant av Jesus, holdt jeg på å si. Så, jeg synes det var veldig sterkt, Stian, og jeg vet at det er bare sånn du er. Da når hun jenta kom og banka på det du fortalte nå, når du hadde Guds ord, og hun hadde ikke noe dyne, og hun frøs, og du ga din egen dyne. Ja, men kan jeg si, da, det skulle bare mangle, holdt jeg på å si. Jeg tror de fleste hadde nok ikke tenkt den tanken. Nei, men altså, når man står og ser mennesket, så gjør det noe. Det er ikke sånn når du står der ute at du bare kan trykke på fjernkontrollen og vips, så er det borte. Når du står og ser menneskene, så gjør det litt annerledes. Det blir litt annerledes. Men det å se også reaksjonen til de som får hjelp, hvordan Gud blir æret gjennom det at vi hjelper mennesker. Altså, man behøver jo faktisk ikke engang å bruke man behøver jo ikke å bruke ord engang. Man kan altså forkynne evangeliet med gode gjerninger. Ja. Det er jo helt utrolig. Så vil den prise sin far i himmelen. Ja, det står det. Det står det. Ja, her ser vi evangeliet ånd og hånd. Her får den brød. Fantastisk. Det er stort det vi får lov å være med på, dere. Og jeg håper at du bare kobler deg på og er med i denne store aksjonen. Og nå har jeg så lyst til at vi skal komme inn på Kolsenteret og høre om det har skjedd noe der, og det tror jeg.
on the other side. Det vittner om et før og et etter. Ja. Det vittner om en forandring, Stian. Yes. Du sa til meg, Harry, at du hadde smakt på nøden. Ja. Kan du fortelle litt om det? Jeg begynte jo veldig tidlig som en rusmisbruker. Mm. Og på en måte gikk jo gjennom alt det som det innebærer. Og det var jo veldig brutalt, og sånn er det jo å være rusmisbruker. Det var jo mennesker som døde rundt meg av overdose, og det var elendighet. Og jeg husker jo en av de tingene som på en måte jeg følte minnes som en sånn veldig mørke, en sånn håpløshet. Jeg husker jeg ble puttet i fengsel da jeg var 16 år. Det var første gangen. Og så ble jeg satt på en dobbeltcelle. Og så tok han som jeg satt på cella sammen, han prøvde å ta livet sitt. Han tok også og skar seg opp med et barberblad. Og det var en voldsomt sånn dramatisk ting. Og jeg fikk egentlig ikke gitt noe, jeg fikk ikke hjelpe eller tilkalle hjelp før han svimte av, altså. Og det var et sånt veldig mørke, et sånt håpløshet. Jeg tenkte, her blir man jo aldri fri fra. Men så møtte jeg jo Jesus, og så blir jo på en måte alt helt annerledes. Da, altså fra liksom å gå fra dette her med død og overdoser og elendighet til et liv altså, i frihet, glede, herlighet. Og det var jo fordi noen ga meg Jesus da. Det var jo ikke sånn at jeg fant jo faktisk ikke han selv. Nei, jeg gjorde ikke det. Det var noen som ga meg Jesus. Hvordan gjorde de det da? Det var rett og slett to gutter som kom på døra, banket på, spurte om å få komme inn og fortelle om Jesus. Og da satt jo kona mi og meg da, vi var jo veldig narkomane, og vi hadde huset fullt av rusmisbrukere. Og jeg vet ikke hvorfor jeg sa det, men jeg sa det til de guttene som satt inne hos oss den kvelden, at nå kommer det to stykker og skal fortelle oss om Jesus, og den som ikke vil høre, den får gå. Og vi ble sittende og høre om Jesus, og det ga oss rett og slett muligheten, for det at det endte jo med at vi dro på evangeliesenteret og fikk møte Jesus da, og ble jo fri da. Og det er jo mange år siden, så vi på en måte, vi gifta oss og ble løst, satt fri og frelst, holdt på å si hele pakka, slutta med røyk og stjeling og rusing og banning og alt som var, 8. juli 1991. Sånn at det var fordi noen ga oss Jesus da. Ja. Det er så stort dette. Ja. Ja, men Stian, alle de som tenker at jeg er ikke sånn religiøst anlagt, jeg klarer sikkert ikke å være en sånn prektig kristen, jeg klarer ikke å slutte med alt dette her jeg er bundet av, jeg klarer ikke. Hvordan klarer man å begynne et sånt nytt liv da? Det står det at den sønnen får satt fri. Ja. Han blir virkelig fri. Er det sånn at den får noe helt nytt på innsiden da? Ja, så det er ikke plass til det gamle? Det er det, vet du. Altså, jeg bytta jo heroinsprøyta med Jesus, og det er jo beste bytte jeg kan ha gjort. Ikke sant? Men det er jo ikke bare stoff. Nei. Det er jo mange som er bundet av mange andre ting. Det kan jo være mange laster og mange ting som vi drar med oss i livet, som Jesus setter fri fra. Og så er det jo også et annet perspektiv her, som jeg har tenkt på mange ganger, og det er altså, hva hvis ikke de guttene hadde banket på døra mi og gitt meg Jesus. Og det tenker jeg også litt på sånn som her i kveld da. Mm. Og vi sitter nå her og så samler vi inn disse gavene. Og så vet vi det, at dette her vil bety noe for de som får gavene. Det er jo derfor vi er her. At noen vil få et forandret liv. Noen vil få, ikke bare mat, men de vil få utdannelse, og de vil få høre om Jesus, og vi kan få ha en evighet sammen med dem. Hva hvis ikke den tanken, den er jo veldig, veldig skummel da. Det er en sterk tanke. Hva om ikke du, Stian, hadde fått? Hva om ikke vi gir? Det er også en konsekvens. Mm. Stian, nå går tida veldig fort. Det var sterkt å ha deg her, og jeg kjenner at du har et sånn stort hjerte,
Og det akkurat som det bare begynner å brenne hjertet når du snakker og forteller hva du har opplevd. Så sier han tusen takk for at du kom og delte med oss i kveld. Og Gud velsigne deg i livet og i tjenesten og alt du står i. Men nå er vi spent på om dette har virkelig gjort inntrykk på deg som hører og ser, at du også har blitt grepet og fått dette hjertelaget til å strekke hendene dine ut. Vær så god, Sten. Ja, her går det fra herlighet og til herlighet. Og i mellomtiden har du faktisk fått en ny gjest her i sofaen. Anne-Kristin Lindberg. Fantastisk. Flyborn, rett fra Afrika og hit. Ja, det stemmer. Hva brakte deg til Afrika da? Ja, det er vel Gud som brakte meg til Afrika, tenker jeg. Men jeg fikk en forespørsel om å komme og ha et seminar for pastorer og barneledere og ungdomsledere. Og det var første gang de hadde hatt faktisk et seminar for alle lederne i menigheten, eller menighetene. Det var 55 menigheter. Det er veldig sterkt, Anne-Kristin. Jeg tenkte på, du begynte vel ikke der med å ha lederseminar, og du har vel en historie? Jeg har en historie, jeg har nok det. Vil du dele litt med oss? Ja, altså, jeg er oppvokst i et veldig godt hjem, for å si det først, hvor vi ble, jeg tror vi ble trenet fra vi var små, ja, til å være med. Broren min og jeg, vi sang sammen og spilte gitar når vi var 5 og 7 år gamle. Det begynte veldig tidlig. Og etter det så ble det søndagsskoletekster, og så ble det leirer, og så ledere i alle mulige sammenhenger. Ja. Og så vokste jo kallet fram. Misjonærtjeneste vokste fram etter hvert. Og så åpna Gud veier, og jeg ville jo gjerne selv også da. Så jeg forberedte meg godt, og ble det noen år i misjonstjeneste. Fantastisk. Mm. Dette er stort. Men du sa noe til meg, at det var som når alt var knust, at det var virkelig da det begynte. Ja. Jeg har en opplevelse at livet mitt var veldig trygt og godt. Uten de store høydene og dalene, liksom. Så opplevde jeg noe i livet som gjorde at hele familien gikk i oppløsning. Mm. Og da ble jeg vel knust, tenker jeg. Men så har du allerede sunget for oss da, Kristine. Ja, det med puslespillet. Ja. Føler du at det er en som har puslet deg på nytt igjen? Ja, det føler jeg virkelig. Det er, jeg pleier å si det sånn, at jeg skulle gjerne vært uten alle problemene, og alt det vonde, men jeg ville ikke vært uten Guds velsignelse over livet mitt. Det hadde jeg, alt det store han har gjort for meg etter hvert, så det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Ja. Men Anne-Kristin, kanskje du skal rett og slett få lov til å synge om Guds trofasthet for oss, og at det kan få være litt av ditt vitnesbyrd. Vær så god. Det ble konklusjonen at Herren, han er trofast i alle ting, gjennom alle ting, i med- og motgang. Anne-Kristin, det er ditt vitnesbyrd. Det er det. Og det er et så mirakel at vi kan bomme, miste målet. Det kan gå i stykker for oss. Vi kan ta dumme valg. Og vi kan bli utsatt for dumme valg. Det går virkelig i stykker. Og jeg husker min egen følelse. Det var jo at jeg hadde ikke noe liv mer. Det var knust. Fordi at vi var så i en... Det var liksom en... boble alt sammen, tjeneste og familieliv, og alt var i en ting. Og da når noe forsvant, så forsvant alt. Alt røyk. Ja. Og da tålte jo ikke kroppen alt det her. Så jeg opplevde i perioder å være blind. Jeg opplevde at angsten var så sterk.
Så det var halvannet år før jeg turte å gå ut. Og jeg da som hadde vært så trygg og så sterk, og trivdes i Guds hus. Og jeg husker jeg hadde seier inni meg det første møtet jeg turte å gå. Da kom jeg for sent til møtet og satte meg bakerst og gikk tidligere enn de andre. Og så skjønte jeg det, at jeg klarer jo ikke et liv uten Jesus. Og da begynte det en prosess. Og den prosessen var at om det har gått et stykke for meg, Jesus, så skal jeg ikke sette skam på deg. Og det ble liksom drivkraften. At Jesus, du har ikke skyld i alt som skjer, men vi er mennesker. Og det som jeg har lyst til å si, det er jo det at mange mennesker, de fleste sier at det er to sider av en sak. Men det er ikke alltid at det er sånn. Det er mange, mange mennesker som blir utsatt for andres valg. Og de menneskene, de har jeg litt hjerte for. Fordi at de blir liksom kastet ut i et liv uten at man vil det selv. Og da kan det bli veldig tøft. Men jeg har bare så lyst til å si det, at det Jesus har gjort i livet mitt, når han begynte å gi meg sanger, tekster, han begynte å sende meg englebesøk, han sendte mennesker i veien, i veien min, som ga meg små ord, og så hadde jeg en tett kjerne rundt meg som bygde meg opp igjen. Dette var sterkt. Ja. Du sendte engler i din vei. Ja. Jeg tenker på det vi driver med i Moldova nå, Anne-Kristin, at de føler nok at det er engler som kommer med mat. Det er engler som kommer med klær. Det er engler som kommer og gjør det varmt i huset. Og det er stort å få lov til å være med på det. Så vi bare minner om at du kan få ringe inn og være med, og være en sånn engel. Anne-Kristin, det var ikke sånn. Det var ikke sånn der lett match. Fra du var helt knust til du var blomstrende og hel. Nei. Det var en prosess. En prosess på nesten 13 år. Nesten 13 år? Ja. Det har vært en lang prosess. Og det, det med kallet over livet mitt, det har vært veldig sterkt. Fra jeg var liten jente. Og det har nok hjulpet veldig i denne prosessen. På grunn av det at det har vært en sånn slags drivkraft. For jeg elsket så tjenesten før alt skjedde. Men når alt ble knust, så husker jeg det at jeg tenkte at det er jo ikke noe liv etterpå. Men det er det. Og nøkkelen, tror jeg, det er å si Jesus, jeg får det ikke til, men du er alt, og du får til alt. Ingenting er umulig for deg. Det var en herlig nøkkel å gi videre til alle som hører og ser på nå. Vi får det ikke til, men Jesus han får det til. Og nå må vi se hva som skjer i Moldova. Stille og inderlig. Jesus deg kaller. Kanskje det er kvelden din at du skal komme hjem i dag. Anne-Kristin, det var godt å komme hjem. Det var det. Men du sa at alt var ikke skjedd på en... Nei. En... Nei. Nei. Det var en lang prosess. Og det var valg. Jeg måtte velge hva jeg ville. Og så måtte jeg... Jeg ba masse til Jesus. Og så var jeg heldig å ha en trygg og har en trygg, god familie rundt meg. Jeg har fantastiske barn, og jeg har søsken, og mor lever enda. Så jeg er heldig, og så har jeg gode kollegaer. Og jeg må bare si at den var som en mur rundt meg og hjalp meg fremover. Men da kom jeg til et sånn... jeg tok en etterutdannelse i kristen sjelesorg, og som hjelp til selvhjelp, vet du. Det gjorde jeg, og så ville jeg
jeg ville komme dit som Jesus ville ha meg. Og, for jeg tror på det at han har skrevet livets bok, og den får vi blåst inn i oss når vi blir frelst. Og så er det om å gjøre å strekke oss etter den Guds vilje for livene våre. Og da så tok jeg små skritt, ett og ett skritt av gangen, skjelvende og litt uvant. Ja. Men det var som å begynne på nytt igjen. Og så var jeg her på et møte på Visjon Norge. Og jeg satt hjemme i stua mi, og så tenkte jeg, det var en profetinne som var her. Og jeg tenkte at hvis den dama sier noe til meg, skal jeg ta imot det. Og så fikk jeg et spørsmål fra noen venner, vil du være med på møte på Visjon Norge? Og da skjønte jeg, oi, dit må jeg. Så jeg reiste, og hun profeterte over livet mitt. Og det stemte jo. Og så har jeg hatt mange sånne opplevelser, blant annet på en nyttårskonferanse i Philadelphia Fredrikstad fjor, som var helt fantastisk sterkt. Og da gikk jeg fra en prosess, helt tydelig prosess, og inn i en salvelse. Mm. Og det er forskjell. Ja. For det at det begynner bare å renne gjennom deg. Så det som, jeg var jo salva før i mitt forrige liv, men det her er noe helt nytt. Og det har vært i Afrika, jeg ble profetert over at jeg skulle til Afrika blant annet, og jeg hadde bestemt meg aldri mer til Afrika. Men det ble jo ikke sånn. Jeg har vært der nå to ganger. Først i juni, og nå var jeg, og så skal jeg ned igjen i februar. Og det som nå på siste møte nå, det var, jeg har aldri opplevd noe sånn før. Jeg kjenner jo liksom at det bare flyter gjennom når du forkynner Guds ord. For det som har blitt lagt på hjertet mitt, det er, hva vil du egentlig? Hva er det du vil? Jesus spør, hva vil du at jeg skal gjøre for deg? Og så kommer vi med masse bortforklaringer, masse historier rundt det vi egentlig ønsker. Og jeg tror det er litt kanskje mangel på tro. For hvis vi er syke, så forteller vi hvor vondt vi har, og hvor mange leger vi har gått til, ikke sant? Ja. Men Jesus står og venter. Hva vil du? Ja. Og så venter han at vi skal være konkrete, ha vågale bønner, som virkelig rokker ved himmelen, altså. Og vi har fått himmelenes rike i oss. Vi er bærere av det. Vi er bærere av undres Gud. Så når jeg var i Afrika nå på det siste møtet, så spurte jeg, vil dere ha Guds herlighet? Ja. Og vet du hva? En forsamling på bortimot 2000 mennesker. Alle sammen rekte opp handa. Så jeg tenkte, jeg kan jo ikke be dem til å komme fram. De gikk jo ikke. Så jeg begynte å gå nedover i salen. Og du vet at det her er umulig for mennesker. Det er bare Gud som gjør. Og vet du hva? Nesten hele salen lå på gulvet. Ja. Fra å være en ordnet forsamling, der lå alle sammen under Guds kraft. Så jeg måtte spørre pastoren etterpå, er det her normalt i menigheten deres? Og han sa, vi har aldri opplevd noe sånt før, sa han. Og folk var rett og slett fulle. De klarte ikke å stå. Så de satt på gulvet helt forvirret. Og det her, det henger litt igjen. For det er så tjukk atmosfære, altså. Ja, fantastisk. Ja. Jeg tenkte på, det var jo det som skjedde når den hellige ånd kom. Ja. De ble jo som de var fulle. Men du sa, det er jo bare den tredje time på dagen, så vi er ikke fulle. Ja, men den ble full av den hellige ånd. Og da blir det jo litt annen oppførsel også, da. Gjør det, altså. Og det blir liksom, det blir ikke så nøye hvordan du ser ut, eller hvordan du oppfører deg egentlig. For at Jesus blir så stor, så det blir en sånn lovsang, en tilbedelse til Gud. Ja. Og i det så ligger det jo frigjørelse, det ligger helbredelse, og det ligger, altså, det ligger så mye i det navnet Jesus. Det var liksom, der nede, vet du, der tør de jo kalle ånd for ånd, og dæmoner for dæmoner, og alt det her. Besatte ble fri, mennesker ble helbredet, folk opplevde at de ble løst ut av relasjonskonflikter. Og jeg møtte mennesker som har opplevd masse av det samme som jeg selv har gjort i forskjellige grader, og de så at Jesus, han møter oss jo utifra vår fremtid, ikke utifra vår fortid, for den er utslettet. Alltid når han møter oss, så møter han oss utifra det han ser ligger foran oss. Og det er så spennende. Så der lever jeg.
det, jeg må bare si det. Det er jo et veldig viktig poeng. For når vi møter Jesus, så er det en ny begynnelse. Og det gamle er borte. Det er forganget. Ja, og det jeg hadde en opplevelse, for jeg klarte ikke å løsrive meg fra fortiden. Jeg hang så fast. Jeg hang der. Og så har jeg bønnerom. Jeg pleier å ligge på gulvet, og så opplevde jeg at plutselig så gikk jeg opp i fugleperspektiv, og så ser jeg et kadaver som ligger på bakken. Mm. Og så ser jeg akkurat som en stor sånn, gravemaskin-grab, vet du. Mm. Som kommer og lager et hull i bakken og tar det kadaveret ned i og tar jord over. Og så sier han til meg, slik er din fortid. Jeg har begravet den, og se hva jeg nå gjør. Så begynte han å plante frukttrær og rosetrær. Og du vet, så sier han, begynn å spise frukten av alle nedlagene dine. Begynn å spise det. Jeg sa, men herre, hvordan kan jeg spise det? Liksom? Så sier han, gullet av det du har opplevd, jeg reiste opp. Og da kommer velduften, vet du. Så det her er så fantastisk. Og da har han liksom, han har hele pakka, han jeg slipper å bekymre meg for det. Det er veldig sterkt. Jeg tenkte på, når du sa det nå, Ann-Kristin, så fikk jeg en sterk følelse at det er mange som har det sånn at den henger fast ved fortiden. Mm. Kanskje du skulle begrave det gamle kadaveret, og så skal du bare leve det nye livet. Men jeg tenkte på, når noe er dødt og begravet, da trenger han jo ikke drive og prate med det heller, da. Nei. Eller prate om det. Om det, ikke sant? Det er begravet. Ikke sant? Og det er så mange. For eksempel ved skilsmisser, så er det veldig mange rundt som ønsker at du skal danse med kadaveret. Mm. Og jeg har lyst til å si det at jeg er helt enig med Bibelen og Gud, som sier at han hater skilsmisse. For det er synd. Mm. Men når synden har kommet, og det har skjedd, så kan du bli påført synd. Mm. Og da bærer du masse dårlige frukter. Du sitter igjen med skeptiskhet og nag og masse sånt noe som henger igjen. Det er synd. Og den som kanskje har valgt det, har jo valgt seg bort inn i synd. Mm. Men så er poenget. Vi har jo gjort masse av det her til en teologi i teologien. For synd er synd for Gud. Og når han begraver, så skal ikke vi drive på å danse heller med de her kadaverne. Så til frihet har Kristus frigjort oss. Og den friheten, den er fantastisk, altså. La dere ikke igjen legge under trelldomsås, altså. Ja. Nei, dette er fantastisk, Ann-Kristin. Nå glemmer vi nesten at vi er i innsamling til Moldova. Så vi må bare si det at du har mulighet til å være med. Bare ring inn, og nå skal vi få se et innslag. Vær så god. Ja, dette er jo så sterkt, vet du, å se forvandlingen i Moldova. Og jeg tenkte på at det er jo veldig bibelsk. Det var sånn det etter vår Herres oppskrift, det. Han kom i en stall, og der tok det ikke lang tid før det ble englesang. Så det ble forvandling. Der Jesus kommer, blir det forvandling. Ja. Ann-Kristin, tilbake til det vi snakket om, så følte jeg at jeg hadde lyst til at vi skulle trykke litt på det med å holde fast i fortiden. For jeg føler det er veldig aktuelt for mange mennesker. En holder fast i nederlag, en holder fast i skuffelser, og en holder fast kanskje i bitterhet, og en klarer ikke å slippe det. Men hvordan skal den bli løst fra det? Ja, jeg i hvert fall, det jeg selv har opplevd, og alle de historiene som jeg har vært inne i og hjulpet selv, det er en vilje først og fremst, for eksempel ved skilsmisse eller relasjonskonflikter, søke hjelp, det har jeg lyst til å si. Vi tror jo på en Gud som kan gjøre mirakler, men det må en egen innsats til også. Så det vi har oppmuntret til, at er det mennesker som har virkelig problemer, for eksempel i ekteskapet sitt, eller i relasjonskonflikter innover i familiene. Rens opp, altså. Gi ikke slipp. Det har jeg lyst til å si. Og hvis begge vil, så kan det gå bra. Ja. Og i familier hvor det kan være stridigheter og sånn, snakk ut. Det er ikke farlig, liksom. Og Jesus, han har skapt oss til enhet og kjærlighet.
Men så er det også de, si, ekteskapene da, som kanskje er destruktive, og som ødelegger hverandre. Ja. Så jeg har lyst til å si det at det kjemp for livet ditt. Ja. Uansett om det blir sånn eller sånn. Mm. Kjemp for livet ditt, og sett Jesus først. Mm. Og da er det det beste jeg vet, det er å være konkret til Jesus. Fortell han helt konkret, hva er det jeg vil? Hva er det jeg ønsker? Og da begynner det en prosess. Og noen ganger da, så kan det jo være veldig tøft. Men da igjen være konkret. Jesus, nå har jeg ikke krefter til det. Nå føler jeg det og det. Jeg kjenner at nå er det så tungt, jeg klarer ikke. Kom og hjelp meg. Så sender han hjelp. På et eller annet vis så gjør han det, og så begynner det en indre helbredelse. Og det vil jeg si at for min egen del så var det som sjelen min gikk i stykker. Og det måtte en prosess til, en helbredelsesprosess. Og da når du kommer gjennom det, så vet du at nå er jeg hel. Nå har det skjedd. Og det er en sånn prosess, og så, uff, der har du kommet. Det er fantastisk. Ja. Men Ann-Kristine, jeg er sikker på, det er mange som sitter og ser på oss nå, og som tenker, tenk om det hadde vært meg, så heldig hun er. Ja. Kanskje du skulle be en sånn konkret bønn. Mm. Og så kan ikke du gi en liten instruks hvordan de skal ta imot. Ja. Og så kan du be en sånn bønn. Ja. Så kanskje Herren kan begynne noe nytt i mange menneskers liv i kveld. Mm. Mm. Vær så god, Ann-Kristine. Kjære Jesus, jeg ønsker bare å takke deg for at du kjenner til alle dem som sitter og ser akkurat nå. Herre, du kjenner til fortvilte mennesker, du kjenner til byrder, du kjenner til kanskje alt håp som har forsvunnet, Herre. Kjære Jesus, jeg ber deg om at du konkret nå skal sende englehjelp, du skal sende mennesker til vedkommende Herre, slik at de kan få hjelp, og gi dem kraft til å fortelle deg konkret hva problemet er. Og jeg takker deg, Herre, for at ingenting er umulig for deg. Takk at du sendte hjelp til meg, Jesus. Og takk for at jeg kan få lov til å leve sammen med deg. Og det kan du gjøre med hvem som helst, Herre. Jeg takker deg for at du skal hjelpe den som ser på nå, slik at de kan sette deg først, ha fokus på deg. Jeg takker deg, Jesus, for at du vil gjøre noe nytt. Amen. Amen. Det er som Herren vil dra bønner ut av oss mennesker. Han er ikke sånn robot som bare går og gjør masse ting, men han gikk til den blinde og sa, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og han ventet på svaret fra den blinde, jo, at jeg skal bli seende. Og ingen visste bedre enn Jesus at han var blind, ikke sant? Så Jesus trengte jo ikke å bli fortalt at han var blind, men det var det at Herren, han vil høre det fra din munn. Han vil høre det fra min munn, og så kan han få frie hender til å handle. Og jeg tror at det er begynt å spire og gro i mange mennesker som har hørt på i kveld, at de bare kjenner, jo, det finnes håp for meg også. For Guds ord sier at Gud gjør ikke forskjell på folk. Det kan se sånn ut, men i det øyeblikket vi kommer til han, så er vi under de samme løfter, og Gud begynner en gjenopprettelsesprosess. Ann-Kristin, jeg tenker på at du er jo en sterk evangelist. Vi har hørt deg synge. Du er vel det vi kaller sangevangelist. Du er misjonær. Du er sjelesørger. Du er, du går foran. Og du viser vei. Og jeg tenkte på, Ann-Kristin, det med at ditt liv da, på en måte føler du at det har blitt en ressurs. De tingene der du har vært nederlag, og at det har blitt en ressurs i stedet for et tap. Ja, fordi at når ting blir knust, jeg så et syn, og det var at krukka gikk i støkker. Det ble sånn mel av det bare. Og så ser jeg at det var en ny leireklump med masse vann, og det gamle knuste ble oppi der, så ble det formet til et nytt kar. Og så fikk jeg greie på etterpå at de sterkeste karene, det er dem som har blitt formet på den måten der.
Fantastisk. Sammen med brent leire, ikke sant? Og jeg tror det at når karet går i stykker, og Herren får sin vei med det, for at jeg trodde at livet mitt var over. Jeg ville bare hjem til Jesus. Jeg tenkte aldri på å ta livet mitt, men jeg orket heller ikke å leve. Men i dag, jeg er så glad i livet, og jeg er så glad for det han har gjort for meg. Så jeg tror det at Jesus han kan gjøre noe sånt for alle mennesker. Gud kan gjøre noe sånt for alle mennesker. Til fred ble det bittre. Ja, det bittre. Og kjærlig dro Herren din sjel ut av fordervelsens grav. Og nå må vi snart sette over. Men Ann-Kristin, du har tro på evangeliet i ånd og hånd. Du har ikke tro bare på ord, men du har tro på gjerning. Og det er det vi driver med nå. Vi driver med praktisk handling, og vi kobler oss på, vet du, for å være med og bringe glede inn i Moldova. Og nå, rett før vi setter over, så må jeg bare si tusen takk, Ann-Kristin, for at du kom og delte hjertet ditt. Så takk for oss her i studio. Vær så god.